Hei alle sammen! I dag og I morgen, tirsdag og onsdag, det meg som skal ha snappen. Så det blir kjempegoselig. Jeg har hatt den et par ganger før, så det sikkert flere av dere som kjenner meg igjen. Jeg tenkte jeg skulle gå litt over planen de neste to dagene. I dag skal jeg begynne dagen med å jobbe med å bli ferdig med mønsterlansering. Jeg skal lansere et tightsmønster. Og så skal jeg si tightsmønster, og så skal jeg så si blusemønster. I dag blir nok litt I morgen. Vi får se litt hvor langt jeg kommer. I morgen skal jeg også ta en liten tur innom Merethes atelier I Grimstad. Der jeg jobber deltid, så jeg skal vise litt fra butikken. Hvis dere har noe dere lurer på, eller noen spørsmål underveis, eller noe jeg skal vise, så må dere bare gi beskjed. Nå skal jeg begynne med å sy ribb på tights. Og så skal jeg ned og ta bilder av tights, og så skal jeg lansere mønster. Så det blir veldig gøy. Så det gjør jeg først, så det, jeg tror ikke det ser kjempelang tid, men kanskje en time eller to. Jeg synes det bare noen spørsmål underveis, så må det bare rope ut. Jeg synes det kjempegøy å få både spørsmål og kommentarer, så det kjempekoselig. Ting tar alltid litt mer tid enn det tenkt som regel, men jeg sa det ville ta kanskje en time eller to, og da hadde det gått to timer. Det ikke så veldig mye jeg har igjen. Jeg har igjen at jeg må fullføre, eller laste opp bildene som jeg har tatt I dag på den norske instruksjonsheftet. Og så må jeg lage produktet I nettsida. Både pdf og printer, og da jeg klar. Men PC-en min treg, og internett tregt, så det å skulle holde på med bilder og lasting opp og litt sånn fellig, det tar tid, dessverre. Nå holder jeg på å skal laste opp ting på nettsida. Og siden jeg har litt tregt internett, så tenkte jeg at jeg rett og slett bare skulle begynne å snappe mens det holder på. Så I dag skal jeg begynne med å sy poppy blouse, som et blusemønster jeg lanserte for et par uker siden. Og jeg skal sy det I dette stoffet, som jeg tror det linviskose stoff fra Merethes atelier. Jeg skal ta så finne linken til det. Så skal jeg egentlig bare begynne med å overlokke alle delene, og det synes jeg noe av det kjedeligste med å skulle si disse blusene, det det at jeg må overlokke alle delene først. Nå har jeg fått lansert mønstre. Jeg kommer til å sette pdf-en på tilbud. Så den kommer til å komme på 100 kroner, det glemte jeg å gjøre I et par dager. Kupongkoden fra I dag kommer jo ikke til å gjelde på den siden den tilbud. Jeg har også tatt og overlokket alle delene, håper jeg. Det eneste jeg ikke overlokker disse små delene som til mansjetten. Nå tenkte jeg at jeg skulle ta med litt lunsj, og så skal vi rett og slett begynne å sy. Jeg har også klippet, denne klippet ut I går. Det tightsmønsteret som jeg har lansert. Og det sykt deilig med sånn minky på bakgrunnen og sånn jeans jersey, så det
gleder jeg meg veldig til å prøve. Nå fikk dere en god kikk på alt mitt rot, men det får gå. Nå er jeg tilbake igjen. Det ble litt lengre opphold, for plutselig så ville samboeren dra meg et sted på dagligvarehandel. Så da fikk jeg i hvert fall gjort under det før påske, så det er veldig deilig. Nå skal jeg begynne å sy, så jeg tenker at jeg litt usikker på om jeg skal begynne med ærmene, eller om jeg skal begynne med bolen. Tenk litt. Det blir sømme et par timer nå, så skal vi få besøk av mine svigerforeldre, for vi skal nemlig grille. Det er sykt deilig vær, jeg skal ta så vise dere etterpå. Nå ser jeg jo faktisk at det er en litt havdis der ute, men bare se på dette. Sola skinner. Et sted, der er han. Klarer ikke å se så godt på skjermen. Deilig vær, bortsett fra det, litt hav. Det er faktisk en del havdis nå. Og så har vi satt ut utemøblene tidligere i dag. Og så fikk jeg bursdagsgave i februar, en liten sånn, ja. Så den har vi brukt en del, så det blir deilig å grille dette været her. Så tenkte jeg egentlig jeg skulle spørre, for det er mange som filmer opp. Jeg har denne, bruker denne telefonen som jeg har hatt kjøpt på eBay. Men tingen er at den står ekstremt ustødig, spesielt når jeg putter den langt opp, så... Ja, så vipper han litt da, hvis det er telefonen litt sånn sidelengs. Så jeg lurer på om noen har en litt bedre en som de har kjøpt. Gjerne send bildet så jeg kan se.
Nå tenker jeg at jeg tar meg en pause. Vi hører kjæresten min holde på med, ligger klar til grillings nede. Så kommer svigerforeldrene mine sikkert rett rundt hjørnet. Så da blir det mer som i kveld. Jeg kommer ikke til å være veldig tilgjengelig, men bare spør spørsmål, og så svarer jeg når jeg kan.